på vei til Kongsvinger-området for å hente... Nei. Nei, ikke hente. Besøke Valpekullet til der vår lille Yoda er. Så vi gleder oss veldig til å se alle. Og ja, spesielt. Da nærmer vi oss kennelen hvert øyeblikk, og vi begynner å bli rimelig spente. Så da det bare å glede seg. Se på de, ja. Oi, oi, oi. Gutten hale, dere. Gjerne det. Se på de, ja. Dere hadde ikke hatt, korgi før? Nei. Nei. Men det ikke noe, som jeg sier, det ikke noe diskvalifiserende at man ikke har hatt en hund før. Man må få lov til å få en sjans. Ja. Vi fryktelig glad i dyr, så det... Ja. Så har vi som sagt også masse venner som har drevet aktivt med hund. Så det tror jeg altså, vi vet at vi får mye hjelp da, hvis det skulle være noe. Ja, ikke sant, hvis behovet er der, ja. Det er alltid godt å få litt råd og litt tips og søke litt støtte. Og, absolutt, ja. Og det lære mest mulig over toppen. Ja. Vi har jo snart ikke gjort noe annet enn å se på video av korgivalpa den siste måneden, liksom. Ja, ikke sant? Det har helt fått korgiveder. Mm. Ja, vi har vel hatt veldig lyst på en hund nå, spesielt korgi veldig lenge med gro. Ja, det er jo en veldig hyggelig hund, da. Ja. Det er det. Ja, det er jo en veldig snill, hyggelig... Korgi. Rolig, ja. Hun er veldig rolig. Hun er egentlig litt sånn beskjeden. Ja. Mm. Vi har jo Ada også, som er en Aurora, mener jeg. Ja. Som er samme mor som henne. Ja. Og samme far som valpene. Mm. Oh, ja. Sånn at hun er lillesøsteren til moren, og så er hun storesøsteren til valpene. Ja. Ikke sant? Ja. Hun er med på den. Jo, ja, jeg måtte bare tenke på den. Kvarts er far til disse, og kvarts er far til Aurora. Ja. Og Alma er mor til Ada, og Alma er mor til Aurora. Ja, riktig. Ja, da var ja. Så hun er sånn store lillesøster i flokken her, da. Ja, og så gikk ikke bare ut her. Ja. Se, så tidsplanen. Ja. Så her ser Lange og Lille Butta, da. Her er det en gutt. Ja, en gutt, ja. Han har en halve. Ja. Der har vi et alternativ, og så er det... Se på det lille nøstet da! Gud, det gjør det. Ja, han er litt ut. Ja, ikke til det. Jo, jeg tror at jeg sitter på den nå. Jeg tror at jeg kjøper den. Å, så god. Ser du noen har valgt deg allerede? Ja. Så god. Da får du jo svarte snuter etter hvert, da. Ja, de gjør det. Det er bare at alle er født med rosa, så den pigmenteringen, den er... Det kommer etter hvert. Ja. Så fint. Det är inte det andra kanske. Det var slående som hade hört.
følelse er her. Ja, ja. Det er, men det ikke sånn at man har lyst ned igjen. Nei, jeg tenker hvis jeg skal hyggelig å få litt ekstra oppmerksomhet og tillegg. Ja, ja, men det jeg er ikke for deg å sitte på det. Ja. Ja. Er det du som er Yoda? Ja, spørste. Spørste. Nå. Nå ser du for langt, da. Ja. Ser du? Ja, vil du tilbake til mor? Ja, vil du tilbake til mor? Eller? Vent da. Det var jo fin du var da. Ja, alle er jo fine. Nå kommer noen etterpå som skal se på natta du er nummer tre i dag. Ja. Da får du kjørt deg. Får du kjørt deg, Anna? Det virker jo som en ganske rolig tispe. Ja, hun er veldig hyggelig. Veldig hyggelig tispe. Ja. Jeg sa at hun er veldig rolig og ja. Men hun er jo veldig sånn tolerant, synes jeg. Ja. Og uka etter hun hadde født, da hadde vi 21 personer på besøk, for da hadde samboeren min bursdag. De små unger i alderen 4 år og ned til baby. Ja. Så var det resten voksne. Ja. Og var han jo og kanten der. Ja, det er veldig å tro, ja. Han hadde valgt på fangen og alle ville å se og gjorde ingenting. Det var jo bare rolig og greie med alle. Ja. Så det er veldig behagelig, ja. Å si det sånn. Ja, nå er det så fin nå, da. Altså, ja. Så koser hun seg veldig med dem, da. Jo, du skjønner, jo. Så noen i bildene jeg har sendt, og ligger på ryggen med alle barna, ja. Sånn, i alle retninger, liksom. Da tar hun og slakker helt, da. Mm. Ja, det er utrolig koselig at du har sett bilder, da. Ja, det er selvfølgelig stor brus på. Det sa de andre som var her også, de synes det var så hyggelig at jeg sendte bilder, da. Absolutt. Men jeg tar litt bilder nå, og så tar jeg litt bilder da, så jeg ser dem nesten like ut som de andre har sett. Ja, men det er sånn. Ja, men jeg sender dem likevel. Ja, det er bilder som er litt mye. Ja. Det er hyggelig å se at de vokser litt i hvert fall, for altså bare ligge og så være... Nå har det jo begynt å bli litt mer hund, at de reiser seg litt opp, og at det kommer litt lyd av og til, og sånt i hvert fall da. Ikke sant? Og og sånt å begynne med, sånn som jeg lurer på om han kommer på besøk og sånt, så det er veldig lite å se til å begynne med. Jeg skjønner jo at alle har lyst til å komme og se, men du ser på en måte egentlig ikke noe annet enn at det er sånn som du ser på bildet. Ikke sant? For de ligger jo bare her, og enten så ligger de og sover, eller så spiser de også. Så tenker jeg at det er viktig at tispa får litt ro. Ja, det skjønner jeg. Hvis hun blir vant med valpen og så... Låt oss bare være seg og dem. Ja, ikke sant. Det ser ut som det er litt kjærlig gris nå, da. Ja. Så lyser den bare står og nytter. Eller så ligger den nytter. Ja. Det er så søt som... hvis det er et eller annet hun vil, da. Og hun sier jo aldri noe, vet du. Nei. Så hvis det er et eller annet hun vil, da. Så hører jeg at hun hopper opp på kassa, for jeg hører liksom, ja. Hvordan hun kommer fra treverket.
sånn, så står hun sånn, så titter hun opp og sier, jeg er tørst, eller jeg er sulten, eller jeg må ut, eller kan jeg få en kos, eller? Det liksom noe sånt, noe sånt der, det vi prøver å si, da. Du hører jo liksom ikke på den siden, da. Du kan ikke ta den enkleste veien. Nei. Du har den her. Der, ja. Der er den. Du er det bare du. Så jeg plutselig så våkner på, ja, jeg skal ha en fotografi. Her fant den. Her eller? Nå står det til å være med det. Ja, der fant du to, ja. Nå er det en som har juksa her. Å, viktig. Der, ja. Sånn. Det er det man liker, da. Ja. Å, så hosen! Å, så hosen, da! Hei! Å, hei! Hei, så fin! Å, så nydelig det var! Ja! Du er fin, altså. Ja, du er fin. Og så den lille rumpa. Og så den lille rumpa, vet du. Ja. Ja. Det er litt oppgående, altså.